Redningsselskapet har siden 2005 drevet småbåtregistret. Per 2016 det registrert 154 000 fritidsbåter. Registret inneholder opplysninger om fritidsbåter, motorer og eierforhold. De fleste forsikringsselskaper krever registrering i et båtregister for at båten skal bli forsikret. Registrering av båt og motor gir også trygghet for at man handler med rette eier ved kjøp og salg.